slags tro er dette? Det er ull? Ja, kanskje når det er ull. Ja, 100%. Det er jeg vet ikke hvor, om det er mest, om det er rent spjelsøv i hele sjøen. Men det er i hvert fall spjelsøv i det da. Ja, men om det er rent spjelsøv, da har jeg tenkt etter spurt. Det er fremme av det. Er det det i hele sjøen som lå etter vannet? Ja. Ja. Men før den tiden var han da i huslydene rømmet seg ifra Åndalsnes. Ja, da brukte du mye før. Du har ikke Hillesmoen vår her i, nær sagt, i alltid? Ja, men jeg har ikke vært ved Vøvgaden og sånt. Jeg er ikke på strikkagaden da. Ja, så du kan ikke bruke strikkagaden til? Nei. Til veving? Kan da, kan, men det har vært noen dager etter. Det var en som ringde til meg. Hun brukte jo noen slags strikkegrann. Og så var det ikke jeg brukte det. Strikkegrann har han jo aldri prøvd seg, for det er annen strekk i det på en måte. Jeg kan ikke forklare det. Da vil jeg se ikke på det. Ja. Det er forskjellig spenst i det for å se det sånt. Ja. Men er det laget spesielt gaten før veving da? Ja. Mm. Det heter Åklegaden. Ja vel. Så alt da du bruker i Åklegaden? Ja. Bare slik på det her. Det er sterkere igjen. Ja, du kjenner det litt slet i det. Ja. Jeg ser da at når jeg strikker lester mange i dag, så kjøper lester så dårlig gaden at jeg holder på lenge. Ja. Jeg har inntrykk til at gaden var bedre før når jeg laget i heima. Du spanner selv, ja. Ja. Ja, men det blander ikke fille i dag, tror du. Blander fille? Ja. Ja. Nei, jeg vet ikke. Nei. Men altså, når du spann heima, det var helt noe annet. Så jeg vet ikke hva jeg blander igjen. Nei. Nå bruker jeg noe masse sånn syntetisk for å få det til å være sterkere, jeg vet ikke. Ja. Se inn på dette her. Ja vel, så det har alltid vært brukt Åklegaden da, bare laget da, før. Ja, så når de spann hjemme, vet du. Ja. Da spann jeg vøften, eller til Åkle og sånn, mye tjukkere enn de spannet til Kvittla. Ja. De spannet gråvare. Ja. Og bestemor sa en gang at de brukte nær sagt den dårligaste ulle på en måte. For at du er den dårligaste ulle eller noe sånt. Det var ikke sånn, den var mer korthåret. Sånn som bukulle og sånn. Var mer korthåret. Ja. Og så da kunne du spinne tjukkere gann. Og da brukte jeg da farger og brukte til åkle seg. Mens til senkle og gangle så brukte du den fineste ulle. Ja. Og da kunne du strette til en karre. Et helt sett med nye underklær som mor spannet når hun var her da. Og Anna Størstdalen strekket. Ja. Da Ivar hadde Isias. Så vet du, de satt på tømmerstokkene fra Baståsen og til Kløve. Bare i tunne klær. Det gikk ikke da. Nei. Og så kjøpte jeg katteskinn til han på en pelsforretning. Ja. Som han hadde på ryggen da. Mm-hmm. Altså, spann mor og mor til underklær. Og det var et sett som jeg ikke brukte, så jeg tenkte om jeg skulle sende bort for Strilat-museet eller noe sånt. Mm-hmm. Jeg har ikke gjort det ferdig den gang. Jeg måtte sette lining og sånt på sjøen da. Og da var det tynt, eller så tynt, men så snelle fra den her sak. Ja, det var vel. Og da får du da til den beste ulle, vet du. Den er så lang og... Men brukte de samme ulle når de skulle ha strikkegaden og... Ja, men strikkegaden da var en annen kvalitet og en til åkle. Ja, du vet at det er sokker og leister sånn, så brukte de noe. Da, sikkert den, de måtte bruke bukulle til noe også. Ja. Så de blandte noe bukulle og annen ulle da. Ja. Og bestemor hadde
ullekorgen stannades med ru, kan du säga, bukull och ru, ja, under öven. Så att den var varm och så satt hon och tädde sen. Och så blev hon på och tädde ulle. Och tädde ulle, ja. Ja, släkt ni från en annan för att kardne. Så att hon sådana lucka släkt ni från en annan. För runa, den var med sammenfiltrad ulle, för då var det vinter. Om vintern runa var, vet du. Ja. Nu rua om våren och så klöpte du samma. Klöpte på sömmaren om våren samma med rua. Ja. Rua sauna. Ja. Men om hösten samma med klöpte sauna. Ja. Och så vet jag. Mm. Det är något som vi sa då. Ja. Vi sa alla att med klöpte sauna om våren vi satt med rua sauna. Ja. Idag ska man rua sauna. Ja. Och den runa, den var mycket kortare än ulla, verkligen. Mm. Kort och tätt. Mm. Så då var det nog att jag läste av. Och vöft. I kvittla och sånt. Ja, till vöft. Men den finaste ullen måste vara till varp. Och den, vet du, den är utsatt för press. Den du sträcker och den var du vöven helt stram för att. Så den finaste måste vara till rönn igen. Ja, till varp. Ja, till varp. Det är rönn igen. Varp är rönn igen. Ja. Får jag säga upp att det är gott press på när du sträcker. Mm. Så må jag att det var spänst i trådna. Jag har hållit ett kvar av skulden så jag vet inte vad det är. Nu har jeg skjeva. Jeg har nystekte karbonader oppe i skjeva, og så trekk til kaffe. Trekk du kaffe?